Ja, det er bra lyddemping i det studiet her. Det er bra det, sånn at det ikke blir så mye bra. Ja, hjertelig velkommen. I dag, det er ikke bare jeg som er rimelig happy i dag, men ganske stort. I forhold til å endelig kan gjøre den offisielle åpningen av både studio A, B, C og D. Så jeg tenkte vi skulle bare fortelle veldig kort om hvem som er i dag. Vi trenger ikke noen navn på hva dere gjør alle sammen, dere, men en del av de som har vært med på her. Svein Ola her, han har vært både snekker og arbeidsleder for å gjøre både det her arbeidet og borte på B-bygget, mye annet. Han er et ja-menneske, et sjeldent ja-menneske. Når jeg spør om er det mulig, så altså, har han sagt ja før jeg har fått spurt om det fra meg. Så når han kom her i sted og skulle være med, så ser jeg at han kommer fra jobb, som noe skjer. Så kan ikke du bare ta tro med det i dag? Ja, det kan jeg. Ja, sikkert, sier han. Så får være overbærende med en som bare er opp. Det er altså snekkeren, så det synes jeg skal gi applaus. Og så er det samspillet her da, som er, nå har vi fått studiet på plass, og så handler det om at undervisere og studenter skal begynne å bruke det her til å lage gode undervisningsvideoer, podcaster, materiell, digitalt materiell. En av underviserne, som også jobber på sykehuset, altså en av samarbeidspartnerne våre, Bjørn Ove, så, siden du er her, kan du si du spiller bass? Ok, altså. Du gjør noe der. Så tok jeg med Mathea, som er student, vernepleier, student, jeg har spilt en del av det. Så vi tenkte vi skulle starte med rett og slett å illustrere godt samspill. Skal vi ta den låten som vi har hørt på? Den er på den. Ja, vi har to. Yes. Er dere klar? Intim konsert. Thank you.
Jeg vil se deg lykkelig, jeg vil se deg glad. Gjør det alt det som du helst vil ha. Alt du har drømt om skal bli av en dag. Rent praktisk, hva det vi har laget her? Vi har laget Studio A, audio, altså podcast. Det kan dere se der inne etterpå. Vi kan ta en runde for de som ikke har sett det. Der er det klart, står fire mikrofoner, du trykker på record, en gang, trykk på stopp, så podcasten ferdig. Hvis man trenger hjelp, så jeg der. Studio B, og se det der inne. Det er bilde 1, det er type værmeldingsopptak, altså sånn som vi er vant med. Du har en stor skjerm bak deg. Vi har brukt verktøyene PowerPoint, som de fleste kjenner til, og på Noto, som gjør at folk kan se stikkordene sine rett overfor kamera, sånn som man gjør i et profesjonelt studio, ikke sant? Roar, roar. Da har du teksten rett over i kamera og sånn. NRK er i dag med litt stort. På Norama og det hele tatt. Det er fint. Så der kan du se, du kan jobbe akkurat samme måten som du jobber på kontoret i ditt lille klasserommet. Og så trykk du, tar på den mikrofon, trykk på record, stopp, og videoen er ferdig. Det skal være ekstremt enkelt. Så vi laget også et whiteboard. Det er laget etter ønske av Bård Inge, så det heter Whiteboard Inge. Til og med farfar, så det er farfar-humor er lov. Og så har vi den siste kroken der, som er typ kosekrok, det er C. Skrives med C, kosekrok, som er et par stoler. Akkurat like enkelt, det står klart det i hver tid. Ta på seg mic, trykk på record, trykk på stopp. Videoen er ferdig. Her inne er Studio D, som er diverse for den drevne. Så her akkurat i dag, dette er ikke et musikkstudio. Det er bare akkurat i dag der vi satt opp litt instrumenter. Her skal Per Heimly dreve å ta bilder senere. Jeg stiller meg først i køen. Gjerne ha et. Ja. Så her kan det skje helt, helt andre ting. Altså Panorama har vært der, infotjenesten har jobbet her med å ta bilder i ulike typer karakterer. Og det kan være type, eller helt andre typer arrangement. Det ville vi også vise med at Panorama inviterte Per til å komme og ta bilder. Så her kan det skje. Mye. Her kan vi hive ut sofaen, hive inn en sykeseng, hive inn en trimsykkel, hva som helst for å lage de forskjellige arenaene, sant? Og vi skal opp med et kamera her, med en skjerm her også, sånn at det blir like enkelt å gjøre det enkelt hvis man vil det. Trenger en større plass. Det har vært stor velvilje fra skolen for å få lov til å bygge det her. Og det er mye av pengene som er satt av som ikke er brukt enda, så vi har vært veldig sparsommelige. Vi har vært på KID og kranglet på prisen på gardiner og gjenbrukt mye utstyr og sånt, så vi er godt fornøyde at vi har klart å gjenbruke mye. Ikke sant, Kjetil? Ja. Så dette har ikke kostet skolen veldig mye, men resultatet er vi rimelig stolte av. Yes! De som vil gjerne litt av omvisning etterpå, du kan få det en liten demonstrasjon, eller hvis kan du være her noen år, så det. Skulle du si litt i gang? Ja, si litt. Ikke så, jeg har ikke fått mye. Men jo, jeg vil si det at mediesenteret her er helt fantastisk. Og så genialt at noe så grusomt som et bomberom kan brukes til å lage fine ting for studenter og de andre som følger med på høyskolen. Og jeg må bare gi alle ære til Rolf da, som har vært sånn prosjektansvarlig her. Det har vært deilig for meg å vite at alt er veldig, veldig trygge hender. Og resultatet har blitt fantastisk. Vi har begynt å ta litt av den i bruk her. Og det er gode vibrasjoner, og folk slapper av. Og vi får veldig fine medieresultater ut av det. Så det er herlig å jobbe på høyskolen i Molde.
som prioriterer de viktige tingene. Det det jeg har å si. Så jeg har lyst til å si også før Steinar får lov til å si det, de offisielle ordene og klippe av snora. Vi står nå i det gamle lageret til Samskipnaden. Og den velviljen som har vist, vært vist av Samskipnaden og andre når vi har sagt at her trenger vi å flytte, vi trenger på mindre plass, vi må snu opp ned, har vært fryktelig morsomt å jobbe med. Så Samskipnaden har fått et lager som halvparten så stort, og sa det gjør vi, for dette er viktig. Veldig bra. Yes! Steinar Kristoffersen. Ja, it's yours. Du sa at jeg skulle gå i tang. Du skulle gå i tang? Og en russkanskabel. Ja, klipp av den. En russkabel. Nå ser jeg at han kjører blir litt nervøs at han har tatt de gode kablene. Det er en kall 6-kabel, så det er ikke mye å tulle her. Med kapasitet. Det er 6 i en. 6 i en. Det er den dyreste kabelen. Ja, da gjør Rolf Magnus sine ord til mine og si stolt og glad over å få forestå en offisiell åpning av Studio ABCD. Håper det vil føre til enormt med engasjement basert på kvalitetsinnhold produsert her. Så gratulerer med dagen alle sammen. Enklere sammen. Det er den sløveste sangen jeg fant. Yes, da hadde vi tenkt å spille en låt til, siden vi først har laget den til i dag. Og det er Jo Nesbø, filmforfatteren som også laget sanger, siden... Som kråk.
tog, men som går litt sakte, og en klokke som går litt fort. Jeg har et par nye sko som knirker. Jeg har en dress som litt for liten, med en flekk som ikke går bort, og en TV som av og til virker. Klokka tre skal Per Heim ha et foredrag inne i kantina. Det gleder jeg meg til. Klokka fire cirka så har vi rigget om her, og da blir det fotografering. Det har allerede annonsert hvem som står først i køen der. Ja. Og så blir det for den som vil, sant? Kom hit og ta et bilde. Ja, etter hvert så er det vel muligheten for å bli fotomodell også, hvis man har lyst til det. Ja. Det står ikke på min agenda, men... Det kommer noen senere også. Begynner med det bildet til å få se. Ja, vi tar bildet først, og så tar vi vurderingen til det. Men så hyggelig at dere kom. Nå skal vi produsere masse deilig digitalt læringsmidler. Digitale læringsmidler, hva heter det? Jeg vet ikke hva det heter engang. Videoer og podcaster først. Ja. Masse, masse godt. Hjertelig. Da er jeg også. Skal vi komme på det tre?